هەنی هەمووتان ئەەکەم کە توانیتان ئامادە بن ئەمڕۆ زۆر سوپاس ئەمڕۆ کۆبوونێتەوە لێرانە لەبەرەوەی پشتگیری لە مەهاباد بکەین و پشتگیری لە مەهاباد بکەین و بۆ فەریناز خان کە بۆ بە سیمبۆلێک بۆ بەرخۆدان لە مەهاباد. Tack till alla deras som kunde vara till stede idag. Tack till så många som kunde komma. Vi är här idag för att minna Farinaz som blev ett symbol för frihet för kurder i Mahabad. Idag ska vi hålla några appeller. Och först ut är Achi som ska hålla en appell. Kära demonstranter och alla frihet och rättfärdighetsforkjempere. På vegne av KSU ønsker jeg alle sammen velkommen i dag. Forrige uke tok en ung jente ansatt i Hotell Tara i byen Mahabad i Øst-Kurdistan sitt liv på grunn av et voldtektsforsøk utgjort av en statlig tjenestemann i sikkerhetstjenesten Atlant. Ifølge øyenvitner kastet Farinaz Khosharawani seg fra 4. etasje i hotellet for å berge seg fra voldtektsforsøket. Men dessverre så døde hun i sykehuset. Flere øyenvitner og nærhetspårørende til Farinaz bekrefter at hun hadde i sykehuset sagt det å hoppe fra 4. etasje var hennes siste sjanse for å berge seg fra den grusomme hendelsen. I etterkant av tragedien oppstod bølger av sinne og misnøye blant Mahabads befolkning. Hendelsen førte til voldsomme protester og demonstrasjoner i byen. I denne forbindelse har demonstranter i torsdag forrige uke brent ned Hotell Sara. Og deretter kom de direkte konfrontasjon med bevæpnede sikkerhetstjenestemenn som er plassert rundt omkring i byen. Frem til nå ble disse opptøyene slått hardt ned av de iranske myndighetene i Mahabad, og mange sivile mennesker har blitt hardt såret eller arrestert av sikkerhetstjenesten. Det er også nevneverdig å nevne at Irans sikkerhetstjeneste er en av de mest fryktende og brutale i verden. Situasjonen er fremdeles kritisk, og det er unntakstilstand i Mahabad og alle andre byer i det iranske Kurdistan. Alle seneste demonstrasjoner mot den voldtektstragedien i Mahabad ble organisert av kvinner og støttet av ulike kvinnelag og foreninger i Øst-Kurdistan og diaspora. Denne mobiliseringen fortsetter fremdeles. Ifølge lokalnyhetene som spres for det meste via sosiale medier, er unntakstilstand gjelder i alle byer i det iranske Kurdistan, og hundrevis av unge jenter og gutter er blitt arrestert av sikkerhetstjenesten. Det arresterte skjebne er nå til uvisst. Men det er tydelig for alle, og spesielt for de som kjenner Irans barbariske lover og regler, at kvinners rettigheter, og spesielt kurdiske kvinners rettigheter, ble som medborger nummer 2 og som minoritetskvinner negalisert systematisk. Et veldig tydelig eksempel på en slik negalisering er det siste voldtektsforsøket som dessverre kostet Farinaz sitt liv. Nå, en uke etter Farinaz er død, holdes det protester i forskjellige byer i Øst-Kurdistan. Vi frykter for disse menneskenes liv. Vi vet allerede hvordan det iranske regimet håndterer opposisjonelle krefter. Dette er vel dokumentert av både FN og andre menneskerettighetsorganisasjoner. Med denne markeringen ønsker vi og ber vi at verdenssamfunnet generelt og de norske myndighetene spesielt legger press på myndigheter i Iran, slik at de kan stoppe skyting, henretting og voldtekt og arrestasjon av sivile demonstranter i Mahabad og andre steder i Øst-Kurdistan. Vi ber at verdenssamfunnet og norske myndigheter viser motstand til dødsfallet av den unge jenten Farinaz, og at vi krever løslatelse av alle demonstrantene som ble arrestert i kjølvannet av denne tragedien. Lenge leve frihet, rettferdighet og demokrati. Tusen takk, Achi, og nå skal Astrid Olsen fra Kvinnefronten holde talen. Hører dere meg? Ja. Farinaz ble bare 25 år. Hun var utsatt fordi hun var kvinne. Kvinner i verden er utsatt. Men hun var ikke bare kvinne, hun var kurder. Hun var ikke bare kurder, hun var kurder i Iran. I Iran
undertrykker utsatte kurdere for de mest grove handlinger. Dette har pågått lenge. For i dag ble bare 25 år. Men vi kvinner i verden finner oss ikke lenger i at kvinner skal bli utsatt på denne måten. Det er en måte å føre krig på. Det er en måte å utsette kvinner på. Når et folk er undertrykt, så er det ikke uvanlig at de som undertrykker går på kvinnene. Kvinner er alltid mest utsatt. Dette ser vi i Afrika, vi ser det i Midtøsten, vi ser det i Asia, vi ser det i Europa, vi ser det i Amerika. Men vi vil ikke lenger finne oss i det. Det går ikke an å være mer ynkelig enn å møte en kvinne fra en utsatt gruppe, og så prøve å voldta henne. Denne gangen fordi hun var en utsatt kvinne fra Kurdistan. Det er ynkelig, det er forferdelig. Dette finner vi oss ikke i. Det er ikke det at det ikke kan skje vold og voldtekter i Norge. Men hvis det skjer vold og voldtekter i Norge, så er det nesten alltid en mann som offeret kjenner, eller en familiemedlem. En mann som begår vold eller voldtekt mot en familiemedlem eller en han kjenner, ikke mer verdt enn det kryper seg under skogsålene våre. I Norge trenger vi ikke å ha det sånn. Men i Iran var denne kvinnen utsatt for en overmakt. En offiser fra Iran, så syns man hadde rett til å tråkke på en kvinne som jobbet på dette hotellet. Forferdelig er det. Men de kvinner finner oss ikke lenger i det. Og vi var ikke bare i Iran, hun var fra Mahabad. Mahabad, den stolte plassen der den første kurdiske republikken virkelig fantes. I 1945 så ble den kurdiske republikken erklært nettopp i Mahabad. Dessverre så var ikke dette lenger enn et år før den iranske militære overmakten knuste regimet og hang lederen deres. Men vi glemmer ikke. Dette er inspirasjon for alle kurdere, og ikke minst det er inspirasjon for alle undertrykte folk. I 1514 så ble Kurdistan oppdelt fordi at en side gikk til Iran og en side gikk til det store osmanske riket. Det store osmanske riket var, som vi vet, i mange, mange hundre år. Og vestmaktene lovet Kurdistan og kurdere at de skulle få et eget land etter andre verdenskrigen i 1922. Men det skjedde ikke. Vestmaktene hadde løyet før. I Norge så er vi 5 millioner mennesker, og det er en historisk tilfeldighet at vi har vårt eget land. Vi er glad for det. Hvor er rettferdigheten for kurderne? De er over 30 millioner, vi er 5. Vi har ikke sitt eget land ennå. Jeg ønsker å stå her i solidaritet for kvinner og for kurdere og for alle undertrykte, alle steder. Vi må stå sammen. Vi finner oss ikke lenger i at en eneste kvinne uansett grunn blir utsatt for voldtektsforsøk eller vold. Et slag spytt på den mannen som gjør det. Et voldtektsforsøk, og vi har ingen respekt for en sånn mann. Jeg ønsker dere lykke til med denne demonstrasjonen, og også oss som står her og demonstrerer. Lignende demonstrasjoner finnes mange steder i verden, og det er veldig bra. Takk for meg. Nå skal Martha Hammer fra Sosialistisk Venstre holde tale. Takk for at dere har tatt initiativ til denne markeringen. Jeg heter for Martha Hammer, en kvinnepolitisk leder i SV sitt sentralstyre, bor her i Bergen. Mandag 4. mai døde Farinaz på sin egen arbeidsplass, Tara Hotel, i Mahabad. Hun døde etter å ha kastet seg ned fra 4. etasje i det som ser ut til å være i frykt i et forsøk på å beskytte seg selv og forsvare sin verdighet fra å bli voldtatt av en iransk sikkerhetsoffiser. Dessverre var utgangen tragisk for Farinaz død. Kvinner og jenter rundt om i verden er utsatt for utallige voldshandlinger daglig fordi de er kvinner. Den kjønnsbaserte volden er systematisk, utbredt og tar mange former. Menn voldtar kvinner, ødelegger kvinners underliv, påfører kvinner HIV og AIDS og andre seksuelt overførbare sykdommer med vilje, tvinger kvinner til graviditet til å ta bort kjønnslemleste kvinner, driver med seksuell trakassering, og menn handler med kvinner og barn for prostitusjon og andre formål.
Volden skjer også der det nære relasjoner mellom utøver og offer. Kvinner utsettes ofte for mishandling og voldtekt av sine nåværende eller tidligere samlivspartnere. Fedre gifter bort sine døtre og sine sønner ved tvang uten barnas samtykke. Vold mot kvinner forekommer om det er krig eller fred, men gjennom det internasjonale arbeidet som resulterte i FNs resolusjon 1325 om kvinner, fred og sikkerhet, så vet vi at den seksualiserte og kjønnsbaserte volden øker kraftig i konfliktsituasjoner og under militær okkupasjon. Da brytes ofte kulturelle normer sammen. Seksualisert vold og lemleste av kvinners kropper bruker oftere og oftere som en systematisk krigs- og undertrykkingsstrategi mot motparten i konfliktene. Og det er mye som tyder på at det er det her Farinaz er blitt utsatt for. Igjen er det en kvinne, igjen er det en kurder. Det iranske regimet fortsetter å føre en politikk som har til hensikt å eliminere identiteten og ønsket til det kurdiske folket. Kvinner blir i dag holdt tilbake i Iran på grunn av deres politiske ideer. De blir henrettet, torturert og rettsforfulgt i henhold til iranske sharia-lover. I generasjoner har kurderne blitt undertrykt og forfulgt som folk i Iran, Irak, Syria, Tyrkia og blitt utsatt for grusomme torturmetoder og henrettelser. Når man krever respekt for menneskerettigheter, og vi er mange som har støttet kurdere i deres krav for frihet og rettigheter. Vi vet at i denne situasjonen, for eksempel i Iran, så har angrep på befolkningen, spesielt på kvinner, økt på hvert år, og dermed så har kvinner ingen sikkerhet til å bli utsatt for nye overgrep. Samtidig, og nettopp derfor, så vet vi at det diktatoriske iranske regimet, de bruker vold mot kvinner som et redskap for å oppnå sine mål. Det var det de brukte denne gangen. Det var en bevisst strategi i en krigssamling. Men vi vet at vold mot kvinner forekommer veldig mange andre steder også. Neste gang er det fra egen etnisk gruppe, neste gang er det på gata i Norge. Vi vet at i Norge så er 1 av 10 kvinner voldtatt. Dette er ikke en ting som bare skjer i det iranske diktatoriske regimet. Det blir mange reaksjoner på voldtektsforsøket. Nå er det både det voldelige opprøret i Mahabad viser, men også i sosiale medier. Hvis man går inn på hashtaggen Justice for Farinaz, så ser man det store engasjementet og mobiliseringen som er verden over. Det er mange som har fordømt angrep, og det er bra. Som kvinneaktivist vil jeg trekke fram internasjonal kurdisk kvinnebevegelse som sier at voldtektskulturen er et uttrykk for den systematiske undertrykking og utnytting av kvinners kropper i et mannsdominert system. Det opprettholdes og forfølges av sikkerhetsoffiserene i det iranske diktatoriske regimet. Jeg oppfordrer alle til å følge opp om internasjonal kurdisk kvinnebevegelse sin oppfordring om at kvinner rundt omkring i verden må protestere mot det iranske regimet og mot den generelle volden som skjer mot kvinner overalt, både i og utenfor konfliktsituasjoner, både i krig og i fredstid. Dette angrepet kom ikke tilfeldig, men dette angrepet må ses i sammenheng med det ideologiske angrepet på kvinners revolusjon som er på vei til å utvikle seg i Midtøsten. SV fordømmer forbrytelsen som er gjort mot Farinaz, og vi gir vår støtte og vår medfølelse til Farinaz' familie i Mahabad. Vi krever at dødsfallet blir etterforsket, og det blir ført en rettssak på en sånn måte at sannheten omkring dødsfallet kommer frem, og at de som står bak blir straffet. Tusen takk, Marte. Nå skal Nessa Basso fra Feministisk Initiativ holde en tale. Kjære alle sammen, jeg er her i dag som representant for et parti som kanskje mange ikke har hørt om enda. Feministisk Initiativ er et feministisk og antirasistisk parti som arbeider for likestilling og mot diskriminering. Vi representerer noe nytt, og vi har plass til alle som deler vårt menneskesyn. Vi vil at alle skal ha like rettigheter, muligheter og plikter. Vi har likestilling som mål, og vi mener at inkluderende feminisme er middelet for å nå det målet. Og vi er invitert hit i dag, og vi er først og fremst for å lytte og ikke snakke. Likevel så skal jeg si noen ord, og det har sagt mange gode ord allerede. Vi skulle egentlig
ønske at vi slapp å være her, for vi skulle ønske at Farinas fremdeles var i livet. Vi skulle ønske at hun aldri hadde blitt forsøkt voldtatt og ble tvunget i døden. Vi skulle ønske at voldtekt av kvinner ikke var en vanlig våpen i krig og konflikt, tatt i bruk av det aller feigeste og aller mest ondsinne blant oss for å bryte ned hele samfunn. Vi skulle ønske at voldtekt ikke ble brukt som våpen også mot homofile og andre politiske aktivister, både i Iran og i resten av verden. Vi skulle ønske at menn med makt gjorde jobben sin med å beskytte folk, ikke det motsatte. Vi er ydmyk. Vi kan ikke snakke på vegne av den kurdiske minoriteten, og vi kan ikke forstå de opplevelsene av undertrykkelse og diskriminering under det iranske regimet. Vi i Feministisk Initiativ vil gjerne lære mer, og vi vil lytte. Jeg tror mange som er her av oss gikk i 1. mai-tog sammen. Det kurdiske miljøet i Bergen har markert seg med sitt standpunkt for frihet og solidaritet og mot ekstremisme og vold. Vi står sammen her i dag for å markere vår avstand og vår avsky. Og selv må jeg innrømme at det er veldig lett å føle mest på avmakt. For hva kan jeg gjøre som norsk kvinne i Bergen? Norske feminister blir ofte beskyldt for å være blant beskuende. Uansett hva vi engasjerer oss i, så får vi høre at det er alltid noe annet som fortjener vår oppmerksomhet mye mer. Hvorfor skal norske kvinner bry seg om diskriminering i arbeidslivet når jentebarn blir gruppevoldtatt i India? Hvordan kan vi klage over seksuell trakassering når kvinner i Kabul blir brutalt drept og satt fyr på for falske beskyldninger om å brenne Koran? Vi mener at det går an å ha to tanker i hodet samtidig, så lenge vi har hjertet på riktig sted. Vi vet hvorfor vi skal bry oss. For utgangspunktet for den undertrykkelsen er den samme, og strukturen er den samme, og vi vil de strukturene til livs. Vi vil ha lik makt for alle til å påvirke sine egne liv, overalt. Uavhengig av kjønn du har, nasjonalitet, etnisk bakgrunn, seksuell legning, tro eller funksjonalitet. Vi ser disse formene for undertrykking samlet. Det er vår feminisme, og det er vårt verktøy for mer likestilling, mindre undertrykkelse og diskriminering. Feministisk Initiativ kjemper for felles menneskerettigheter og mot etnisk diskriminering på tvers av nasjonale grenser. Vi tar avstand fra religiøs ekstremisme og vold. Feministisk Initiativ vil kjempe all vold mot kvinner i Bergen og i verden. Feministisk Initiativ er her i dag for å lytte og for å fortelle videre det som skjer her i dag. Vi takker for at vi fikk komme hit i dag, og jeg håper vi kan holde kontakt videre. Tusen takk, Anette. Nå skal Solbjørg Mariella fra Rødt holde en appell. Ja, jeg er da Solbjørg, og jeg kommer fra Rødt. Først så vil jeg takke Kurdisk Studentunion og Kurdisk Kulturforum for atter en gang å løfte fram sårbare folk og deres kamp. Tusen takk for det. Vi er her i dag for å vise solidaritet med den kurdiske kampen for frihet, men også for å vise avsky mot det iranske regimet. Vi er også her for å demonstrere for å vise at vold mot kvinner uansett er uakseptabelt. Vold mot kvinner vet vi blir fortiet og fornektet både i krig og i fredstid. Det er det skjeve maktforholdet mellom kvinner og menn som gjør at dette er mulig. Vold mot kvinner er rotfestet i en ideologi som fornekter likestilling mellom kjønnene. Det skjeve maktforholdet blir synlig når kvinner blir voldtatt av seirende soldater, men det er også like synlig når kvinner får juling hjemme, som mange andre har vært inne på. Det er den samme vold. For meg, og for veldig mange med meg, så er kampen for likestilling den nøkkelen som gjør at kurderne skal få vinne sin kamp. Det iranske presteskapet skal styrtes,
og at vold mot kvinner må opphøre. Takk! Takk. Nå skal Peman Nineveh holde en tale. كان ياخد كبران ناخذ قالك درج بكم وام چالاک یاخود چند پیوند کردی و داوی بینن دسته که ارشال سرکچا کرد فریناس خسروانی حاصیه کرد هم شرمزار و لعنت کرد و سرساخی اجبو مالباتا فریناس و تواهی گل کردستان دخوانه عروسا خودی درکتنا عروسا خودی درکتنا گل من محاباته و روجهان کردستانه جدر جان پیروز دکن و چالاکی نوان سلام دکن راستی گل من محاباته درسک باش دان دولت ایرانه بلا دولت ایران باش بزانه گل من محاباته نبتنه ایرو ام حمو فرینازن ام حمو محاباتینه ام حمو روشلاتینه خوشکو بران رژیم ایرانه بسالانه که هلوستا گل کرد و بطایبت آجنن کرد بشکن شرکی دجوار و سیستماتیک برود با افویل اکثر فدینان حتیه گرن از نجرا یکمه گل کرد گلک جا راستی آن ترالیجیان هادنه و جنن جوان و هجا بنا قربانی سیاست دولت ایران یا هوانه و به اخلاق گرانترانتی جیانش بو جنن ایران و به تایبه جنا کرد نینه بر ایرو چه ظلم و زوری به یان در درجه سجنه بکرن نجسین افدار کرن و نما پیوانتین پاراستن بر یاسا دولت ایران سدست اسلامن ظلمکاتن آبا کرن و از یاسا منه تنه سر برجوانی بان ظلامن ظلمکاره دولت ایران استخبارات ایران نبر در رژیم سر جنان دکن نه تنه جنان دکوشه لی همان دمیدم جنه فیری فاحشیت و تریاکی دکن دولت ایران استخبارات ایران دست نخواه فاحشیت پیش دخواه و تریاکی بلاد دکن و گلک جنن هجا و دلار جهد دکن خوش کبران بازامن همو جنن کرد و تواهی کردستانه خودی فریناز در بکرن خودی گلم المحابات در کردن خودی روشنات کردستانه در کردن از ایدار او کسن رسم دستیدا ایدارمون همو رسم فریناز بلند بکن حالا کردستانه جی بلند بکن فریناز کچک بو بدان خود هاراست ناموس خود هاراست ایراده خود هاراست و برنج بخوا کرک رو آرمانج فریناز تسلیم دولت فاشیست ایران نبو فریناز بو سمبولا دادش نبونا پولیتیکای تجاوزکار یا ایرانه فریناز جنه فریناز ولاده فریناز سرهردان محاباته فریناز نتنی کچا محاباته فریناز کچا آمده کچا حولیره کچا قابشلویه فریناز کچا تواهی کردستانه هزار سلام جبو گیان شهیده فریناز هزار سلام جبو سرهردان محاباته هزار سلام جبوان کسین کو برای آزادی جان خواهش دستن هر پیشی جنن کرد یا بهرمان پیشی گل کرد پیشی آزادی کردستان هر پیشی Är det någon som vill se något på kurdisk eller norsk som går fram? Nej, då var det allt vi hade för idag. Vi tackar alla som var till stede idag. Och tack till som har hållit affär. Och tack till våra vänner som har stått här och visar hur folk blir henrettet i Iran, speciellt kurder. Tusen tack!